Halsleif til stasjonen. Så bare en liten stopp i havet. Og du hører lyden av Granningsbanen som puster og peser seg forbi førden. Og du lurer på om Toje ser deg. Og du vifter alt du kan, for du er så liten, og Toje er så stort. Og så ser Toje deg, og så stopper det. Og du når så vidt dørklinko der oppe, og du går de to trappetrinnene opp, og inn i kupéen med Sky-setene. Og siden du liker å lese, så leser du alt. Også skiltet der det står at du skal ikke ta ned vinduet og stikke hodet ut glasset. Og akkurat der hadde du aldri kommet på å gjøre. Om det ikke var for dette skiltet. Så du stikker hodet gjennom glasset, og du rekker akkurat å ta det inn igjen før det blir kappet av. Og før konduktøren står der. Men han er uansett like blid. Og spør om du skal på vann igjen. Og du svarer, nei, Palmafossen skal på notakurs. Skal begynne i korps. Og du liker så godt denne konduktøren. Men du vet faktisk ikke at han heter Ivar. For du har ikke forstand på framtid. Den finnes bare notid. Og du tenker at aldri skal noe av dette komme til å endre seg. Alt som er nå, det skal bli slik det. Og toget, ja toget skal selvsagt gå. Du vil alltid ha et tog. Og så en dag kommer Dagsrevyen på Toje. De lager reportasje, og i to sekunder den reportasjen får hele landet et glimt av bestefar din. Og det er det største som skjedde i slekten din så langt. At besten var på Dagsrevyen. Besten er med på den siste turen dette Toje skal ta. Og det er en rar setning å si. Siste tur med Granvinsbanen. Og kanskje det er der du skjønner at ikke alt er varigt. Og ingenting er sikkert. Og det er en liten gnagende tvil som er født. Vil jeg alltid ha et tog? Vil jeg alltid? Men NSB har tenkt og reknet, og derfor en bøyer seg før. Været er fremdeles full av tog. Og på toget står det NSB. Og på alle uniformer står det NSB. På alle skilt står det NSB. Og du begynner på skole i Oslo, og tek toget hjem og toget tilbake. Og søndag ved midnatt klyv du opp i den øverste køyo i sovekupéen. Da to andre ukjente, rare damer nettopp var kledd av seg. Og du tenkte, du gjør noe godt over hovedet, for alt er ufattelig pinlig. Men det står NSB på putetrekket, og da er det siste du ser, før hun kjæring og onde sier, nei, nå er det god natt, og sløkker lys. Så gynger du over fjellet, og du sender ikke en eneste tanke til det vanvittige arbeidet må ha vært å legge disse skinnene. For ingen har egentlig fortalt deg nok om dette. Så du skjønner enda ikke at du søv deg austover på resultatet av så mye slit og så mange store drømmer at ingenting har overgått dette i ettertid. Og du tenker enda ikke at disse skinnene var meint for et helt samfunn, for et helt folk. Og for en ettertid som skulle få bruke deg til alles beste. De som strengte og hogg og bar og sleit og tosset vær og vind. De som omkom. De gjorde det for en statsbane. For et Norsk statsbane. Et felles prosjekt i sin egen tid og inn i fremtiden. Og de gjorde det så grunnig og skikkelig at de kan stå der og synge i drømmen din. Så voksen at du skjønner hva de en gang gjorde, og derfor greier du ikke å tro det de nå gjør. At de splitter opp og demonterer, og gir det over til hvem som helst og go ahead. Og de ser ikke ut til høgstbydene. De ser ut til lågstbydene. Og du tror ikke det er mulig,
Du tror ikke det er mulig at det som tilhører vår felles fortid, notid, vår felles framtid, plutselig kan være et privat eie. At det kan splittes opp, spyttes på, du greier ikke å tro det, for enda slår togrytmen fast det samme. Du har alltid NSB. Du har alltid NSB. Så en dag sender NSB deg et brev og forteller deg at verden endrer seg, og derfor må NSB endre seg. Og da er det dummeste du har lest så langt i ditt liv. For du vet jo at været, det er ikke været som endrer seg. Det er vi som endrer været. Og vi kan endre været på så mange måter. Og du kan der og da ramse opp 100 andre måter å forandre været på som er 1000 ganger bedre enn vi. Og du sitter på toget dagen etter, og den praktiske og gode billettappen til NSB har fått et grønt hjørne, og inne i appen ligger den samme meldingen som du fikk i e-post om at været har forandret seg. Og derfor må alle tilsette på nye uniformer. De må ha et nytt navn og en ny logo som ser ut som et toalettpapirmerke. Og du kjenner så et ran, som et overfall, og du får lyst til å kaste opp. Du får lyst til å gå av. Men du går ikke av før du kommer til Voss. Og der skjønner du at du er ikke alene. Og du får litt friskere farge i fjeset. Og litt ny tro på fornuften. For det stiger noen stønner opp nå. Og de blir flere og flere. Og de står på skuldrene til rallere og jernbrannevisjonere. Og stemmene blir til et kor.